Ja, noe artist navn, eller? Ja. Jeg har dem på YouTube da. Ja, så var det. Jeg skal joine deg, da. Ja, ok. Nå bare ta og... Ja, uff, jeg gleder meg til den.
Nej, utan skor. Ett lant. Fixa ett lant. Jag har känt några expert. Ja, okej. Jeg har greit alle teddybjørnene da. Nei, vi har greit nesten alle, men så har vi manglet en. En la tid jo. Jeg er usikker egentlig på akkurat det selv. Jeg har ikke greit enda. Så det er lettere sagt Shredder. Hvis det er de to. Vent da nå, jeg må se på kort da. Jeg må se. Det er vel den der Tamek. Jo, det er Razer. Det er den der et svar på multiplayeren. Det er metallvåpenet, så jeg varmer seg opp når du skyter med det. Det er akkurat så Shredderen, lettere sagt. Men i stedet for Shredderen i Zombie, så du danser Shredderen i multiplayer.
Ja, han er Haseloff. Ja, jeg skal bare sjekke. Ja, nei, ja, faen, jeg må jo bare si det da. Ja, jeg er med på det, for meg er det rett fett. My opinion of that. I doubt that, of course. Okay. All access, people. All access. Silly little robot alone. He is not part of the official props list. Could probably use some power. Restoration of the link. Light industry 2000 challenge protocol initiated. Stand by. Coming.
time. Ja, hva? Ammo? Maybe I should turn on the power. Yeah. I can do a lot of damage with this. The greatest from the greatest. Incoming!
Det er blå mynt nede med Lost and Found under broen nå. Hvis du trenger blå mynt. Okay. The next one. I get down here, kid. My old car would have saved me by now. Sju, sex, fyra. 3, 2, 0. Åh, satan. Hva faen på hårrådet? Du kan spara en. It's go time.
shit, don't look at me. Super groovy. No. Ha! That's where lunch went. With Ken. Killer bees.
Hello, Lunch. No? Jeg går rundt med fysikeren han. Ok. The greatest from the greatest. Infinite grenades! Yes! Get the next one. Our budget zombie barricade. Jeg har zombier. Til deg, jeg har ikke skudd, så...
your soul will be mine. And climb to the top of the charts with this. You do realize there is nothing you can do to survive. Now be a good little actor and die as you already. Was there ever any doubt? Night Industries Challenge Protocol, no plea. Give me something good. Now that's gold. Sorta. Thank you.
No. Tastes like peppermint. I hate peppermint. Nei, jeg har ikke vært på arkaden. Jeg går i kjelleren og kjøkken. Nothing i kjelleren. Jeg går på sjekke. Okay, quanto. Good one. Fun. Nice. Fun. I want to chop it up. I might to reload though. Alright.
Faen, altså det er farlig, den der reload-knappen. Kommer han sør, eller? Er det huset han sør, eller? Han kommer der. Han kommer der. Nei. Det er jo. Han kan stå. Nei, jeg er bare samlet dit, det er ikke sant. Nei, god. Kommer. Men helst ikke mange zombier. Så starter trappen, jeg er nok. Ja, det går fint, så hva tar jeg? Og kom deg ut av den plassen. Paul oppe gikk aldri noen bra plass, jeg står. Men vi greit til trappen der oppe da. Smokies kommer nå. Har du tok bruten? Så jeg kommer opp og tar den. Nei faen, han tok meg. Jeg har ikke kokket på den. Jeg har lyst til å komme ut der for å save meg. Ja, det var nok du samlet souls nå. Hvor er det bare? Der.
Ok, siste sammen, ikke rør. Ja, du... Ok, nå kan vi catche Souls i Polar Peak her i arkaden. Ja, ok. Hva skal du ta, arkaden eller Polar Peak? Ok. Samlegg Souls her nå. Du bør kjøpe det hvis du har råd. Hva siden du... Du sparer cash på å kjøpe det. Faen! Er det mulig? Jeg er oppe i arkaden. Det er to zombier her, eller tre. Åh, fy faen, i morgen er det landingsdag. Fy faen. Ja, nei, hva tid er lønning nå? Er det ikke den 15 eller den 12? Jeg husker ikke helt. Nei, ok. Da får jeg lønning i morgen. Tror jeg. I morgen eller den 12. Faen, så er det det. Ute han har julegave, da. Fy faen. Så må jeg kjøpe flybilletter til Oslo. Er du klar, eller? Ja, ok. Fy faen, altså, jeg håper katten min kommer tilbake nå. Åh. Ja, han har vært vekk i to dager nå. Fontenen. I need to get another hand of fate and fortune cards from that fortune teller.
Nei, ingenting av meg. Ja, jeg har en, jeg. Kan du ta deg av de to vamsene som ligger der oppe, mens du står der? Hvis du går tilbake, ja, det er to bamser, en er opp. Og så går du til den stolen der den rollercoasteren er. Så er det en bamser, og så er det på bildet. Employees office. Inn i den boten. Og så en på bildet. Da har vi to bamser igjen. Nei, jeg mener fire bamser igjen, og to bilder. Ta det samme igjen, så kan jeg ta og hente den. Jeg har da ikke juggy. Ja. Bare gi meg to sekunder, jeg skal bare finne noe.
Ja, jeg har tatt det inn. Ja, da er det ett bilde igjen, og så... Og så ser jeg ikke. Noe som bamsen er der også. Nei. Jeg skal bare se det siste vinduet. Ja, ok. Ja. Faen, jeg... Da tar du på alle pikk da.
immediately. Father. Not a sanctioned trust. Okay, then the father, no. Cut it out and get back on the set immediately. You've got a death scene to film after all. I can't wait to put this inside. Og mange zombier. Ser han nå. Så jeg tror vi greier han. Nei, her får han. Klar? Nei, men vi greier han. Jeg kan ta gangen, jeg. Nå stod en bamse. No.
Nå har de skadet i ovnen. Du kan ta den, liksom. Fucking hassle. Yeah, okay, I come up. Blå.
my coins. I sized the hell out of that. Now that's gold. Sort of. All right, can you take me back to base? Okay. I crafted the hell out of that. Thank you.
too. The alien car. Click mine. Nei, ikke den. I need to get another hand of fate and fortune cards from that fortune teller. So hit before. Not before the car hit you. Okay, I'll try the glitch now. Okay, so standing still while when activating. So right here, standing, and then rewind. Okay, I have to get the rewind. But I will try the glitch. That is the second one. Okay. The other side, so here you mean.
So, like, strike before, like that. And you survived, okay. The first closest to Joe. Oh. Oh. This one. This one, you mean. Okay, so then you mean here? On this side. And then you survive. Yeah, I know. There is nothing you can do to survive. Now be a good little actor and die on cue already. The FDI. The FDI will come down. We are the same. Boosting with Kit. No. And I.
Yep. So I'm not around 50 something and I'm not home. I can't always shooting a zombie with the shotgun. Fuck. That's amazing. I don't know. Your fate and your fortune lies within the palm. Teddy. Huh? Did I? Did I all? Huh? Sir? There you go. Uh-huh. Oh. Jesus, I did all the teddies. What the fuck? Yeah, I'm from Norway. What? Gjorde alle teddyene? Yep. All the teddies. Nice. What the coin? President. Ja. Ja, greit alle teddyene. Helt utrolig. En av de sjokka i huet. Hva stresset med de teddyene i flere måneder. Siden jeg fant ut. What? Ja, ny musikk. New music.
your soul. Inside me. See? That's... Ah, okay. Three Teddy. Ja, vi har tatt alle trofé. Yep, achievement finish. Also jo. Nice. Oh, 5 teddies and 3 pitchers finished. Dæven så harde.
Tastes like peppermint. I hate peppermint. Tror jeg den er den farlige. Altså, jeg helt sjokka, vi har fått trofien. Fy ta headcutter jeg, så du tar dusjveder. Ja. Suppose those things ever come in a size small. Do they? Let's see if you and Groot can hit it off better this time around. That last date was a real letdown. If you know what I mean. Thank you.
We just have to get you new cards. Jeg er ikke, jeg må samkjøpe alt. Jeg skulle sette deg inn. Jeg skulle bare kjøpe her før også. Jeg synes det er sånn katter mye kommer nettopp. Jeg går ikke inn da, men jeg sover der ute. Så jeg ser. Fryser han, så vil det vare han. Hvis vi fryser han. Men gå og ta gunnerne av dine, så går vi rett i bossfighten nå. Okay, so.